Ja. Nå har det seg sånn at jeg har fått kjeft av Lars. Og Lars. Hun er ikke visst interiøret. Og bare... Ok, I'll get on with it. Neste innslag er Emilie og Andrea som skal spille As Long As You Love Me. Og fulle navn er Emilie Omdahl Grimstad og Andreas Hansen. Og hvilken som er Grimstad? Ja, da skimt. ¿Qué es hablar? As long as you love me.
Lord.